Ja, var noen på Blå Rock? Fantastisk at dere er her også. Der er du, ja. Jeg spurte om det vi vil ha konferansier. Til å gi oss en liten inngang. Men vi sa nei takk. Like greit, for det siste han sa til meg før vi gikk på var at vi skulle knulle dere i trynet. Men sånn er det!